Våg seg brannvesen og gjør seg klar til brannøvelse her på Kvalheim i kveld. Et eldre ubebodd bolighus skal brennes ned til grunnen. Kvalheimerne som er kjende for sin gjestfrihet har stilt opp med utegrill, stoler og bord på Låvebrua til nabolada. De skal servere grillmat til brannmannskapen når svolten begynner å melde seg i løpet av kvelden. En liten brannmann har også lurt seg inn i øvinga som medhjelperen til brannsjefen. Kanskje blir dette en avtaker til sin far om noen år. Slik så det ut dagen derpå. Bare murene og pipa står igjen etter kveldens brannøvelse.